oppdateringsvideo fra Danmark om hva jeg har gjort i det siste. Så på mandag så startet jeg endelig på skolen, og vi ble delt inn i klasser helt i G, tror jeg. Og jeg kom i E-klassen, og folkene der er kjempekoselige. Men alle sammen er danske, unntatt meg og en til jente. Så det er litt vanskelig å henge med på dansken innimellom. Og på mandag så hadde vi bare sånn leker med tutorene hele dagen. Tutor som veileder da. Så her er nesten litt sånn fadderuke-ish. Og ellers på skolen starter vi med et prosjekt som heter Discovery-prosjektet. Der jeg er i gruppe med 4 andre jenter. Og jeg skal være i den klassen som jeg er i nå, fram til jul. Men etter jul så skal vi bli delt inn i etter linjen vi skal gå. Og jeg håper at jeg kommer i klasse med mange av de fra klassen min nå, fordi jeg synes de virker kjempekoselige. Så i morgen skal vi til en i klassen, og så skal vi gå og spise masse digg, og sikkert bli bedre kjent. Og de lederne skal også være med oss. Og på lørdag så er det pub crawl, som jeg gleder meg veldig til. Det er sånn at vi skal gå fra barer til barer, og så har vi allerede betalt en pris for å være med på det. Så får vi drinker på masse forskjellige barer inne i byen her. Men også skal vi også kle oss ut, og klassen med best kostyme vinner en pris. Og så tror jeg det bare blir festing og sånn på kvelden. Og så omtrent 2 uker så er det jungle party med skolen min og naboskolen, der det går mest gutter, tror jeg. Også på skolen min så går det flest jenter. Så det blir også sikkert kjempegøy. Så jeg liker meg veldig godt her i Herningby. Det er veldig koselig her. Og herregud, så varmt det er de siste dagene. Det er helt syden. Og jeg har tatt meg mer til rette nå, og fikset mer ting til leiligheten. Jeg mangler ikke så veldig mye ting nå, bare noen ting fra eBay. I dag så har jeg kjøpt stekepanne, så nå kan jeg endelig steke mat. Og så har jeg også endelig fått wifi-internett. Det fikk jeg i posten i går, og jeg ventet en uke på det, og det var så deilig å endelig få internett. Jeg kunne aldri levd uten det. Og jeg gleder meg bare virkelig til å lage Apartment Torrent, som dere skal få se. Men jeg må jo få det teamet fra eBay først. Når de sender ting fra Kina, så tar det så lang tid. Så vi må nok bare være tålmodige. Jeg videoblogget også rett før jeg skulle dra til Danmark, litt sånn gjennom flyktningen. Jeg skal ta og redigere den også nå, sånn at det snart kommer ut. Og den videoen kommer bare ut på hovedkanalen min. Og før jeg avslutter, for å så gå og se på TV-serier og spise måltider. Jeg er så glad for at vi har det i Danmark. Så må jeg få si det at kollegkanalen som jeg er med på, og som jeg startet, er endelig oppe og går nå. Denne uken så er det introduksjonsuke, og så kommer det en nytt tema hver eneste uke. Så dere må sjekke ut den kanalen og helt klart abonnere på den. Dere finner kanalen ved å trykke her i denne firkanten. Så om dere likte denne videoen, så gi den en thumbs up. Jeg gleder meg masse til å lage flere videoer her i Danmark. Og om dere har noen spesielle ønsker om videoer jeg skal lage, så bare kommenter det under. Ha det!